Ja, riktig god søndag, alle mine venner. Det er en fin søndag. Litt varmt er det fremdeles, men temperaturen er nå på vei til å gå kraftig ned, så det ser ikke så verst ut dette for uka som kommer. I dag har vi lurt litt på å ta en tur på stranden, siden det er såpass fint vær. Nå skal vi se litt på langtidsvarslet, hvordan det blir de nærmeste dagene. Som dere ser, så går det litt nedover og blir veldig behagelige temperaturer fremover. Kanskje vi skal se hvordan så ut i Stavanger i morgentimene. Kanskje vi ser litt på Europa totalt sett først. Ja, da vil jeg bare ønske sammen, alle sammen en riktig god søndag og håpe at disse skyene i Stavanger letter. La meg se litt hvordan det var her i går. Dagens andre værblogg fra Merida denne lørdagen kom fra taget av Mercadona-butikken. Som dere ser, så er det en del varmedis. Varmedisen fungerer jo på den måten at han slipper varmen gjennom, og så hindrer han at varme slipper ut. Ja, nå begynner det å ta form, dette her nye prosjektet på taget av Mercadona. Denne nye Kina-basaren som skal åpne der. Og ryktene sier at wok-buffeten har tatt seg kraftig opp, at den er nå tilbake på de nivåene han var tidligere. Så vi har nå tenkt å gå og prøve den og se. Her er da restene etter food sauce. Så det er jo litt igjen til de er ferdige. Men de har altså fått opp skilter på begge sider av huset. Dette er jo da fra andre siden av der så skraphandleren lå før i tida. Ja, varmedis er vel det som preger Merida i dag. Temperaturen kommer vel opp igjen sånn 37 grader på det meste. Akkurat nå ligger den vel mer rundt en sånn 33-34 grader, tenker jeg. Ja, her ser dere nærbildet av Mirakel-akvadukten. Det er jo litt av et flott sted da. Lydstudioet mitt her ute er vel gjerne så som så. Det er jo mye rart å høre. Men det gir jo liv til videoene det også da. Det er unger som leker her og har det kjekt. Sitter rett og slett foran Barbalstasar og leser denne kommentaren. Ja, dette er jo det typisk værbildet da, med San Lazaro-akvadukten, den nye. Den er den forferdelige murklossen til venstre i bildet der, det er det nye politikammerset for nasjonalpolitiet. Jeg synes den er helt forferdelig. De trengte ikke ha satt opp noe så stygt. Ja, da er det vel egentlig bare igjen å ønske alle sammen en riktig, riktig god lørdag. Men jeg tenkte at ja, dette er jo da tatt rett foran Balthazar, dette bildet, akkurat her vi sitter nå. Men jeg tenkte vi kunne se litt på været i Stavanger helt før vi gir oss. Ha en riktig, riktig god lørdag.